Ja, mitt navn er Kristoffer Dysum. Jeg kommer fra Bouvet. Med meg har jeg Kjetil. Han skal få lov å introdusere seg selv om litt. Jeg skal ikke snakke så mye. Jeg skal egentlig gi ordet til Kjetil ganske fort her. Men for en tid tilbake siden så fikk jeg en forespørsel fra Kjetil. Tidligere så har jeg jobbet ganske mye med Berenberg og ganske mye med supply chain, som Kjetil leder for, med spennanalyser. Og forespørselen gikk egentlig på hvordan får vi enda mer ut av disse spenndaterne og kobler dette mot det Berenberg har valgt å kalle self-assessment. Og dette handlet egentlig om hvordan kan vi følge opp våre underleverandører på spørsmål innen ESG og menneskerettigheter. Dette resulterte i et Power BI-dashbord som vi skal vise litt etter hvert. Men det som jeg synes var virkelig kult her, det er egentlig det rammeverket de har bygget, og hvordan kan vi bruke dataene for å følge opp vår leverandørkjede, og på den måten redusere vår ESG-risiko, og redusere risikoen for at det oppstår brudd i menneskerettigheter i vår leverandørkjede, som er i hele verden. Så med det så gir jeg videre til Kjetil. Takk. Så har alltid det her som dødens pulje etter lunsj. Jeg lurer faktisk på om jeg heller vil ha etter lunsj enn klokken 3. Hvis sånn forsamlingen hvem jeg snakker til, jeg er jo ingen teknolog. Jeg er ansvarlig for bærekraft, og ansvarlig for supply chain i Berenberg, som selskapet i Bergen. Hvis ikke dere vet hvem Berenberg, så er det bare 10 år etterpå. Mange her er konsulenter på morgenen. Litt mindre enn jeg trodde faktisk. Mange jobber med IT. Omtrent som sier på det. Hvor mange som jobber forretningen nå hvis vi sier ikke fra IT? Veldig fint, sånn? Ja. Caset jeg presenterer er et user case. Og for de fleste av dere, mest sannsynlig, så er dette her relevant. I hvert fall det som går på åpenhetsloven. Er du mer enn x antall ansatte? 50. Er du mer enn 70 millioner omsetning? Altså det er relevant. Jeg, Kjetil, jobber i dag i Berenberg som et serviceselskap i oljenæringen. Driver og bygger stillas, driver og maler og driver og isolerer. Har forskjellige typer erfaring, har faktisk litt IT-bakgrunn. Har vært hos Oracle, har vært hos KPMG som konsulent. Har jobbet i Hansa Borg. Så en fin presentasjon å se reisen Hansa Borg har vært i etterkant. Der i 2011. Og jeg husker så tungt det var. Vi satt i salgs- og operasjonsplanleggingsmøter, og Nilsen-tallet skulle inn, og det skulle planlegges prognoser og demand og så videre. Kjempereise han sa siden den. Har også vært i Trygg Forsikring, vært ansvarlig for anskaffelse der. Har vært i Equinor, jobbet med forretningsutvikling der, eller prosessforbedring. Og nå står på sted i Berenberg. Han kjenner dere sikkert. Sånn? Og konteksten jeg ønsker å sette det i, vi fikk en åpenhetslov i juni i fjor, skulle rapportere på det juni i år, og Tangen hadde en pressekonferanse i januar, som i år, der han sa at dette må du ta seriøst. Hvis ikke vil ikke folk jobbe for deg. De vil ikke kjøpe produktene dine, de vil ikke kjøpe tjenestene dine. De vil ikke forsikre deg, og de vil ikke låne deg penger. Vi var der vi skulle refinansiere. Har dere bærekraft? Og sånn begynte vi å begynne på den reisen. I tillegg til dette så er det mange andre som etterspør av våre stakeholdere. Equinor er en av de. Sånn ser du de store tilbudene vi har, og et av de som er stort for øyeblikket, ConocoPhillips. Kjempekapittel må svare på åpenhetsloven, bærekraft, elementer, utslipp og så videre. Ja, men hvorfor er det viktig? Og hvorfor er det viktig at denne mannen sier det? Sånn? Han er ansvarlig for det tallet der, som er 15 000 milliarder, som er verdens største fond siden 1983-82. Når han sier noe, så lytter folk. Når han sa dette, så hever de samtidig ut 72 selskaper fordi det er dårlig rating på bærekraft. Hva betyr det noe for oss som nettopp går på børs? Har ikke vi kontroll på dette, så er ikke vi konkurransedyktige. Tapper vi butikk. Så, hvordan har vi da tenkt å bruke dette? Jo, det er jo å sørge for at vi da etterlever elementer på å følge opp leverandørene på en god måte.
bærekraft og andre elementer som er viktige. Hvordan skal vi gjøre det da? Hvordan skal vi gjøre det enkelt? Hvordan skal vi gjøre det på en måte som gjør at vi slipper å bruke masse penger, tid, krefter og internressurser på det? Og det faktiske brukernes. Så vi gikk igjennom og sa, hvilken data har vi? Hvilken data kan vi benytte, og samtidig ikke være compliance, men sørge for at vi gjør det som forventer, for å oppleve leverandørene våre. Så de er bærekraftige, så de leverer på HC, så de leverer på kvalitet, og de også driver på med åpenhetsloven. Konkurransedriver, da lyttet ledelsen. Og det vi gjorde, var at vi brukte et par datakilder, noen interne. Vi brukte SpendCube som vi har satt opp. En SpendCube er hvor mye penger det brukt på hvilke leverandører. Den har vi nå lagt opp i skyen. Så i desember så ble det samtidsdata. Jeg tror ikke det er mange, sikkert noen. Når jeg jobbet i Equinor så var det Tabarehus og trilt og takket rapporter på det. I dag har vi samtidsdata fra desember av. Hver dag oppdatert med SpendCuben vår som kommer. Så vi også har et elementer som kommer inn på det. Self-assessment, oppfølging av leverandører, der de selv svarer på ting. Men de kan svare Donald Duck, og så står det Donald Duck i svaret. Men vi har ikke tid til å følge opp alle leverandører. Så det er liksom avhengig av de vi fysisk følger opp, eller det svaret de gir oss i en questionnaire assessment. Og det siste, det finnes systemer, plattformer, ratingsystemer, internasjonale der ute. Det er den siste datakilden. Basert på disse elementene så har vi brukt dataene satt de sammen og presentert. Jeg skal vise det litt mer etterpå. Det der sa jeg, men bare for å sette litt i perspektiv. Vi opererer i land som Thailand. Ingen menneskerettigheter. Eller ingen garantier for det. Høy korrupsjonsrate. Da må vi passe på. Tilsvarende Brasil, nettopp opprettet selskap, skal inn der, den må vi også passe på. Korea tilsvarende. Jeg bodde i Korea i 2 år. Jobbet der for Equinor. Bergens 20. største arbeidsgiver. 1200-1500 mennesker, 2000 til med innleide. Kanskje ikke så kjent, men vi er en markant spiller i Bergensområdet. Bruker 1,2 milliarder kroner. Bare for å sette det i perspektiv. Ok, her har du da klassifiseringssystemet, sant? For å forklare den billigskriften er prividen, så dere får det så dere husker på hva jeg egentlig sa, hvis dere har tenkt å bruke det. De segmenterte leverandørene våre, det gjør alle. De fleste bruker Krallis modell, Harvard, 380 og så videre. Men vi har lagt til et ekstra element i segmenteringen vår, som også ivaretar hvor du kjøper varen fra. Bærekraftsperspektivet. Det er viktig. Så hva vi kjøper, hvor mye penger vi bruker, og hvor vi kjøper det fra. Det første. Det er kilder til det. Data. Satt opp i SpendCube. Automatisk. Punkt 2 er tilvirkning av produkter. Denne gjorde vi en egen evaluering på i år. Den kommer til å bli en del av self-assessment til neste år. Veldig enkelt og klart. Hvis du bruker hardcore labor mannekraft, og du er lavtlønnet, da har du en risiko i forhold til tilvirkning av produkter. Sånn? Er du konsulenter, betalt bra, mindre risiko for at det er menneskerettighetsbrudd med anstendige arbeidsforhold. Sånn? Der satt du opp et ratingsystem fra 1 til 4 på det. Kan vise det også etter. Så er det internasjonale ratingsystemer. Den ene går på korrupsjon. Transparency Org, veldig anerkjent, sier hvor korrupt landet er. Kom tilbake, hvor handler det? Er det korrupt? Eller antatt for korrupsjon i landet? Og det andre, menneskerettigheter, der finnes også mange kilder. Vi har valgt å bruke igjen, som vi ser veldig mange bruker, Global Right Index. Det er 5, ingen garanti for menneskerettigheter, 4, systematic breach, 1, OK. USA, 4. Systematic breach. Et eksempel. Og den siste er jo at hvis vi nå har risiko, leverandørene våre skal følges opp for de segmentert høy kritikalitet, det er risiko i forhold til tilvirkning, det er risiko i forhold til det som går på korrupsjon og menneskerettigheter, vel, da må vi gjøre noe mer, sier åpenhetsloven.
Så trygger vi av en IDD. Er det fremdeles risiko, så går vi ut og undersøker leverandøren. Dette er data vi fanger opp. Veldig enkelt, satt i et system, og går an å bruke. Gå ikke inn på denne, men denne her er ett element på den første fasen vår, kritikalitetsvurdering. Det er kallet pluss litt til. Så det som er viktig med denne sliden er ikke nødvendigvis hva som står i hvit tekst, men det er nivåer. Så avhengig av hvor mye penger vi bruker, og hvilket utstyr vi kjøper, skal utstyret ut på en installasjon og ha en risiko eksponert til seg, eller hvor kommer det fra, så øker du oppover på den kritikalitetsvurderingen, så får du en score. Og så setter vi noen krav til hva skal til for å godkjennes. Poenget her, jo høyere du kommer opp, jo høyere krav er det også i forhold til oppfølging av leverandøren eller fysisk oppfølging, ikke bare nødvendigvis en selvprosessen. Ta med oss den videre. Dette er åpenhetsloven. Som omsatt paragraf 4, ja, vi har en plikt til å gjennomføre en aktsomhetsvurdering. OECD bygget på OECD. Og så er det jo sånn at den i seg selv, den er generisk, den er fin. Vi har tatt denne med oss inn i en arbeidsprosess, skal ikke gå gjennom den heller. Den første del av prosessen vår er kritikalitetsvurderingene og risikovurderingene. Og boks nummer 4 der står det oppfølging av leverandørene. Det er der du tar dialogen med dem for å se om det de har svart er korrekt eller ikke. Der du utfordrer på, dere trener på HSE, hvordan trener dere på HSE? Hvorfor gjør dere dette tilsvarende litt for andre år på rad? Så skal du top of mind, så må du endre måten du gjør det på, hvis ikke så forsvinner det. Og så følger du opp resultatene, sant? Den er det nesten omsatt rett over OECD. Vår arbeidsprosess ligger ut på nettet. Jeg har sett få arbeidsprosesser på det. Og så kan du si sånn, men det er så voldsomt. Men det er jo ikke det. Vi har jo drevet i oljebransjen på med aktsomhetsvurdering på HSE og kvalitet i evigheter. Nå gjør vi det også bærekraft. Så det som jeg ville fortelle dere, og jeg skal vise dere, det er jo de 2 første fasene som går på klassifiseringen. Det er en egen metodikk som vi også digitaliserer, hvordan vi følger opp, og hvordan vi scorer, og hvordan vi gjør det i selve møtene. Det er ikke relevant. Ikke denne sammenhengen for nå. Systemet. Dette er, vi hadde Spamcube som en datakilde, kontraktsarkivet som en annen datakilde, og self-assessment. Self-assessment er et spørreskjema som går ut fra kontraktsarkivet vårt, og så får vi svar tilbake igjen inn i kontraktsarkivet vårt. Da får du metadataen dine inn. Og dette tenkte vi må lages på en sånn måte at når våre leverandører får hundrevis av sånne forespørsler relatert til oppfølging eller åpenhetsloven, vi gjorde det også før åpenhetsloven, så må det være enkelt. Vi må kunne bruke dataene. Så vi har begrenset antall spørsmål, stilt i en ja- og nei-format, som gjør at det kan ta kort tid å svare på, og leverandøren skal i prinsipp vite hvis han svarer nei, men det er den retningen vi ønsker å skyve det i. Eksempel på det, innenfor HSE og kvalitet og bærekraft stiller vi 5 spørsmål. Har dere et programsystem for HSE, kvalitet, bærekraft? Har dere KPI-er, trener dere deres ansatte, følger dere opp i forsyningskjeden og viser? Ja eller nei? Så nei på noen som er ganske fornuftige, men der må vi begynne å kikke, for det ønsker vi. Og så snakker vi med noen leverandører, og da går vi mer i dybden på det. Tilsvarende vi gjort på menneskerettigheter. Ja og nei spørsmål. Ene bolken går på om de etterlever aktsomhetsvurderingen, og bare sier at det er absolutt ikke alle våre leverandører som nødvendigvis har gjort en god nok jobb på aktsomhetsvurdering. Men det i seg selv er ikke viktig. Det er viktig å skape anstendige arbeidsforhold, som er del 2. Sånn, skriftlige kontrakter, forstå på språket, etter industristandard, der de opererer. Lov til å være med i fagorganisering, whistleblowing-system, sikre arbeidsplasser å gå til, og så videre. Det var en spørsmål.
Den tar jeg ikke, men jeg kan fortelle om eksemplene. Det er jo at hvis du da har rødt i alle disse elementene her, så kommer du ut i andre enden, og så har du kanskje noen i forsyningskjedene som har risiko. Kjører vi IDD. Her er en leverandør som vi finner, når vi kjører en IDD på den, igjen digitalisert, tredjepart. Så er det politisk påvirkning på politimenn som blir ansatt. Dette her er i tilfellet i Pakistan. Det er korrupsjon på ledelse eller styremedlemmer som har vært det. Det er ikke det du skal gå ut og si at du slutter å bruke den leverandøren. Du må bare være bevisst på at sånn er det kanskje hos naboen, og så må det være tredje som på det. For vi vet den finnes i Pakistan. Vi vet at det er høy risiko i landet. Vi vet det er høy risiko for korrupsjon. Jeg skal vise dere Cuba. Jeg må nok snu meg litt, hvis ikke den går. Eller må avslutte presentasjonen, kanskje. Yes. Fantastisk. Dette her er svaret, basert på antall leverandører vi har, over disse to ratingene vi har der. En på korrupsjon og en på menneskerettigheter. Så i prinsipp kunne vi da gått inn og sagt, ja, men basert på Global Right Index, hvilke leverandører har vi i hvilke markeder i tier 1, det vil si vår første leverandør, som har en risikoeksponering. Så vi følger den. Da kan vi allerede nå si at de er rated 4 eller 5, systematic breach, eller no guarantee, men her må vi jobbe for å oppfylle en aksemessvurdering. Eller, så må jeg si når jeg viser den leverandøren, så den leverandøren beveget seg videre siden den gang. Redwing, det er en leverandør på PPE. Superflott i Norge. Kjempebra. Leverer verneutstyr. Grunnen til å vise det er at han har beveget seg videre, som sagt, ikke for å henge ut en leverandør. Tar du på nivå 2, der vet vi hvilke underleverandører som bruker de 3 viktigste. Ok? Her kunne du gjort det samme. Hvor befinner underleverandørene til våre leverandører seg? Hvilken risiko har de? Altså, vi har Thailand, altså vi opererer med i Thailand, har jo rødt. Eller jeg kunne ha tilnærmingen gått inn hvis jeg skulle forberedt meg til et leverandøroppfølgingsmøte. I dette tilfellet Redwing. Og det sa at ja, men de har en leverandør som vi er kjent med i Pakistan. Når vi tok i dette med leverandøren, det var en fysisk møte, så sa ja, ok, supert, der er det en risikoeksponering. Hva har dere gjort med det? Er det en stund siden vi har vært der? Ok, da liksom, har man jo gjort det som man skal gjøre for takksomhetsvurdering. Så legger vi sammen en plan for å håndtere det. Det blir gjort. Der trygger du også av IDD. Veldig enkelt satt i systemet. Dette er jo bare rett og slett en rapport som kommer fra internettet. Og speilet over hvor leverandøren befinner seg. Så. Den tilbaken som jeg hadde her, dette går på produkttilvirkningen. Disse ratingene vi hadde 1-4 på, er det profesjonell tjeneste til hardt arbeid med 1-4, arbeidskraft. Så har du transport, lager, og hva? Hvis jeg nå slår på hva bor det da? Som en leverandør av oss. Ja, det er profesjonelle, det er nummer 1. Profesjonelle services, konsulenter. Så vet ikke om det er viktig, men presisering høy. Det er ikke noe risiko der. Sånn? Men hadde du tatt en, vi kjøper jo også tjenester fra noen som konkurrenter. Og der ville vi jo kanskje vært selv også, sånn? Kefer. Sånn? Da har du services, labor, physical. Lav. Minste lav. Ja, men da har du en risiko i forhold til produktet tilvirker. Dette skal leverandørene selv sette i self-assessment i neste år. Så. Veldig enkel måte å håndtere altså tilvirkningsaspektet på. Samme spørsmål stiller vi også for eksempel når det gjelder disse 5 aspektene. Så. Finnes der program implementert? Trener dere ansatte? Måler dere KPI-er? Følger dere opp underleverandører? Er det ISO-sertifisert? Og på et visst nivå
så skal jo våre leverandører være ISO 9001-sertifisert innenfor kvalitet for å bli godkjent. Her kunne jeg gått inn og så kunne jeg valgt kritikalitetsnivå og sagt på høyeste nivå, er de godkjent? Og så ser jeg på sorteringene, men det er en del som ikke er godkjent. Men de har noe å jobbe med. Ja, da får de et aksjon på at de må ISO-sertifisere seg innenfor en viss periode tid, hvis de har lyst til å være med og leke med oss. Igjen, data satt sammen. Så. Tilsvarende har vi jo akkurat sammen på Human Rights. Her er det 9 spørsmål, enkle ja-nei-spørsmål som er stilt om de oppfyller aktsomhetsvurderingen, kategorisering, satte aksjoner og så videre. Igjen kan vise redding for de kom videre siden den gang. Her vil du se at det var en del nei, sant? Så vi har fysisk møte med dem, så sier vi, men her er det en del huller. Dette må dere jobbe med, og det vet de selv med en gang de har sagt nei til, men det må vi også jobbe. Og så sier de at det er alltid fint og flott i sitt eget selskap, på anstendige arbeidsforhold. Det som Suzuki på kontrakter, fagforeningsarbeid, lønn og så videre. Men dette er jo interessant når vi ser at de har underleverandører i Pakistan der det risikoeksponeringen er. Hva gjør vi med det? Vi tar i det også. Sammenhengende. Det var egentlig det hele. Men hvis jeg har 5 minutter til, så kan jeg vise deg en liten sånn greie som vi piloterte i går. Vi bygget litt på det samme. Vi har pilotert den egentlig en stund, men den gikk egentlig live i går. Den er kul. Vi endret jo supply chain-strategien vår i fjor, i forbindelse med blant annet covid, modenhetsnivået vi har, der vi på en måte har tatt ut en del gevinster i forhold til kost, og heller nå ser på forsyningskjeden for å skape robuste forsyningskjeder, få tak i varene våre og tjenestene vi trenger. Det er fokus. Og så er det hvordan skal vi sørge for å være først i køen når ting skjer i forsyningskjeden. Så tenkte vi, ok, det er noe som heter PMI, Purchase and Manage Index. Kan vi lage vår egen lille Purchase and Manage Index? Ja, det kan vi. Det vil si at de viktigste leverandørene våre, igjen tilbake til self-assessment, enkelt, besendt en questionnaire, automatisk, kontraktsarkivet, en gang i måneden. Det har selvfølgelig litt med maktbalanse overfor leverandøren, men dette er såpass enkelt å svare på. Så svarer de fra 1 til 6 på om de har kontroll innenfor de forskjellige deler av forsyningskanalene sine. Har de kontroll på råvarer? Har de kontroll på råvarelageret? Har de kontroll på transport inn til råvarelageret? Har de kontroll på produksjonen sin? Har de kontroll på ferdigvarelageret? Har de kontroll på logistikk ut og kostnadsdrivende? Her er svar fra denne måneden. Med de leverandørene vi valgte å sette opp. Her er det allerede 3 gule lys. Og så der det har vært en negativ endring i dette tilfellet, så er det Bagge som en leverandør som er viktig for oss å levere ventiler og isoleringsprodukter og så videre. Og de har gått fra acceptable nivå til moderate nivå. Du kan også se det totalt sett på mengden som er på trafikklysene. Hva betyr det? Jo, det betyr jo det vi egentlig ønsker. Når de har svart dette, så plukker vi opp telefonen. Ikke venter på oppfølgingsmøtet som skal være om 3-4 måneder. Så sier vi, hei, hvordan går det? Vi ser dere har svart at dere har litt utfordringer med lagersituasjonen. Sånn, i dette tilfellet ferdigvarelager og råvarer. Jeg vet ikke om vi hadde en kunde, og bestilt alt. Ok. Hvis vi da hadde stått stille i båten og bare bestiller det vanlige vi trenger hver måned fordi vi tror at det er kontroll, så kunne det være at de er helt tom. Og hva skjer da? Da står vi uten noe. Det er ikke godt for kunde. Nå tar vi aksjonen, så spør vi leverandøren, ok, er det noe vi trenger å gjøre for å sikre at våre leveranser kommer på plass? Vi ser det at dere nå sliter litt med lagersituasjonen. Så fikk vi dialog på det. Og så adresserer vi det der til i første kø. Basert på superenkel input fra leverandøren, satt opp i samme system. Ny twist på det. Her kan man også se på historiske data, samt hva de svarer på de siste månedene. Og svaret til det er at hvis leverandøren plutselig tropper fra et nivå på full kontroll og voff ned på 3, i gul zone, har ikke du kontroll? Hvorfor har ikke du kontroll? Ok, det er fint jeg ser det, men sånn kan ikke vi ha det fremover. Da må du ta ut læring på at dette signalet må du fange opp. Så har du utfordringer på noe som han kjenner på seg. Så får du den dialogen. Ok, kanskje det traff deg nå, men kanskje ikke neste gang.
Enkle ting. Enkle data satt i system. No code. Det var det.